Tenk så hyggelig det at vi kan spise sammen for en gang skyld. Jeg synes det blir sjeldnere og sjeldnere, jeg. Det er alltid noen som er borte, enten så er det pappa som jobber ekstra, eller så er det Lasse som er ute og flyr. Det blir som regel finere jeg som sitter her alene. Ja, det er hyggelig at vi kan sitte sammen i dag. Ikke sant? Jo, men det er så hyggelig, så. Kalt det så hyggelig på flere uker, ja. God mat har du lagd, da. Hvordan er det du holder gaffelen henne? Du spiser jo ikke som folk, jo. Gaffelen? Ja, du holder gaffelen feil vei. Det er ingen som spiser på den måten der. Jo, jeg spiser på den måten. Det ser du vel selv. Ikke ta den tonen der, da. Du må jo kunne svare når du snakker, da. Du skal ikke ta den frekke tonen her i huset, altså. Den kan du ta en annen plass. Kan det spille noen rolle hvordan jeg holder gaffelen? Det viktigste er at jeg får meg denne maten, da. Det spiller en rolle når du kommer ut blant folk, da, vet du. For da ser de at du har ikke lært å spise ordentlig. Blant folk, nå. Så du tror du spiser jævla vakkert, du, da? Er det noe feil på måten jeg spiser på? Ikke så jævla elegant at du gjør noe. Nå skal du være litt forsiktig, altså. For ellers så kommer det til å bli veldig varmt rundt øra dine. Forstår du det? Herregud, det kan ikke være noe å sitte og krangle om. Kan du ikke være så snill og holde fred? Hva er det der? Hva er det der? Det er bare noen slintere som jeg ikke fikser å tygge. Er du klar over hva mat koster for noe? Visst faen er jeg det. Men så spis opp det du har fått, da. Jeg sa det var seit, ikke sant? Det blir ikke noe mindre seit for dem det er dyrt, vet du. For noe forbanna vas! Det finnes ingenting her i huset som ikke kan tygges. Vær så snill og hold fred! Prøv å tygge det der selv, da. Ta vekk gaffelen. Jeg bare tenkte du kunne prøve siden du virker så hyppig. Ta vekk den gaffelen! Du viser ikke så mye som litt takknemlighet engang for at du kan komme hit og spise. Ja, takknemlighet nå. Takknemlighet, ja. Takknemlighet. Du har kanskje aldri hørt det ordet, hva? Du spiser for fort, Finn. Du må ikke gjøre det. Har dere sett de nye naboene vi har fått? Har dere sett de nye naboene? Nei, er det noe spesielt med det? Ja, det kan han trygt si. Det er en eldre dame som bor sammen med en gutt som ikke kan være mer enn 25 år. Kanskje det er sønnen henne? Nei, de sier at det ikke er det. Hvem er dem? De andre damene rundt her. Ikke høre på dem. Jeg må jo høre på det folk sier til meg. Folk? De gamle skravlekjæringene? Bare møkkakjæringer hele gjengen? Går ikke an å si sånn, Lasse? Si sånn? Møkkakjæringer? Kan du ikke si sånt om menneskene, Lasse? Om menneskene er møkkakjæringer, det er, da. Det er det. Jeg vet ikke, Eda, men det er noe mye rart for tida. Gidder å skjenke opp litt mer til meg. Du hadde kanskje tenkt at du skulle ta deg en jobb snart, du, kanskje? Ja, med en gang. Bare finn noe skikkelig. Skikkelig? Hva mener du med det? Noe anstendig, ikke sant? Anstendig? Hva mener du med anstendig? Finn en eneste skikkelig jobb til meg i dette dritsystemet, så skal jeg ta den med en gang. Dritsystem? Hva faen er det du plapper om, altså? Jeg forstår ikke hva du sier for noe. Jeg skjønner det ikke. Vi lever i et system som går inn for å ta rotta på oss alle, ikke sant? Alle oss som sitter her. Deg også, ikke sant? Det er ikke bare meg som ser jævlig ut, vet du. Du er også det, ikke sant? Det eneste dere er interessert i, det er å springe omkring og snakke dritt om alt og alle. Og så har dere fått allting helt gratis opp i fanget. Hvis jeg sier deg en sak, jeg, du skulle ha vært med meg da jeg kom nordifra for 17 år siden. Da var det ikke snakk om drittsamfunn og kreftbyller. Da var det spørsmålet om å få seg et jobb, så jeg kunne få mat i magen min og din. Din mage. Tingene har jo forandret seg litt på de 18 årene, vet du. Men det har kanskje ikke du øynene, da. Tenk
Det har det, du. Jeg har faktisk fattet det. Skal jeg si deg en ting? Din late drittsekk! At da jeg var så gammel som deg, da hadde jeg ei kjæring og en unge å forsørge. Og det var ikke så mye tid å springe omkring og klage på deg, vet du, for da hadde jeg noe å gjøre. Forstår du det? Jeg kan jo ikke noe for at dere purte dumt den gangen. Skal jeg si deg noe, jeg? Hadde ikke jeg purt så dumt den gangen, så hadde ikke du sittet her. Nei, nettopp. Dy faner, jeg forstår jeg. Ja, hadde jeg ikke vært født, så hadde jeg ikke vært født, ikke sant? Det er jo faen så greit. Du er arbeidssky. Det er jeg faen ikke, i hvert fall. Du er arbeidssky, og nå er du snart ute av døra. Og det er mulig at dørkarmen følger med. Du skal ut! Vær så snill, ut! Vær så snill, jeg ødelegger denne middagen her, og så vær så, jeg ber dere så pete, vær så snill. Nå håper jeg det skal smake. Forsyn deg først til Finn. Har du travelt det? Jeg? Nei da. Dette var vel godt, Finn? Var det ikke det? Jo. Jeg kan ikke skjønne hva som er vitsen med sånn mat. Hva slags mat? Dessert! Det må da vel være noe annet du kan bruke penger til? Nei, men det er altså sjelden vi har sånn mat. Så jeg tenkte kanskje det kunne være litt hyggelig for en gang selv. Du kaster bort penger på møkk! Har ikke du kulen i et par hakka? Det her har ikke du noe med. Du sitter jo bare der og er jævlig, jo. Du skal ikke snakke til faren din på den måten der. Å nei. Hvordan i helvete skal jeg snakke til deg, da? Skal jeg sitte og se på at du prøver å ta livet av folk? Nå passer du kjeften din, eller smeller det! Du sitter til alle er ferdig. Hva spiser du, bro? Sett deg ned! Kanskje du kan ha mer, Finn? Dette er altså takket for at jeg er født og kledder i 18 år. Vær så snill, Oddvar. Vær så snill! Jeg kommer hjem fra jobb, og så får jeg gelé til middagen. Jeg skal ikke ha gelé til middagen, jeg skal ha mat til middagen. Hva faen er det du bruker penger til, egentlig? Jeg skal ha mat, ikke en klump med gult stivna vann. Forsøk å få det inn i grauthuet ditt, er du snill. Forstår du det? Det var jo bare for at vi skulle ha det litt hyggelig. Hyggelig? Er det det her du kaller hyggelig? Har du blitt sprøyta gæren? Nå har dere snylta på meg i 18 år, og så kommer du dissende med en geléklump til middagen. Fy faen, sier jeg.